Om du spør en jevne mann i gaten om hva en inkubator er, så vil han umiddelbart svare en rugemaskin. Men spør du han om hva et bruttonasjonalprodukt er, så blir han stum som en østers. Et bruttonasjonalprodukt, BNP, er kort og godt den summen du får dersom du holder oljen utenfor og bare tenker fastlands-Norge, minus bankenes tap som jo er formidable, og hvis vi legger til svart arbeid som utgjør 5% av netto nasjonalproduktet, eksklusive moms selvfølgelig, men etterslep som tilsvarer 110 prosentpoeng av prisindeksen om man holder lønnsglidningen i privat sektor utenfor. Den enkelte får da en nominell inntekt som ikke må forveksles med realinntekt, som betyr den sum som du og jeg sitter igjen med etter at skatter og avgifter er betalt. Da får vi 200 milliarder som skal deles på antall yrkesaktive som yter varer og tjenester i ett år for den nette sum av 20 milliarder som, hvis vi fordeler og trekker fra folketrygdavgift, som jo gikk kraftig opp på årsskiftet, gjør at 2 milliarder delt på hele arbeidsstokken minus de arbeidsledige på 150 000 gir en gjennomsnittlig årsinntekt, eller om man vil, et personlig bruttonasjonalprodukt på 110 450 kroner. Og det betyr kort og godt at vi vanlige lønnsmottagere ikke har skjorta igjen på kroppen. Fikk du med deg den, Akerø?